fersken i Las Vegas. Ferdig! Kjør! Knallhard duell i ørkenen utenfor Las Vegas, men på vinterens langløp kan det bli et tett samarbeid. Å ha med seg han, det er klart, så klart noe jeg har tenkt på det. Og hvis jeg kan gjøre noe hjelp i forhold til han, så er det, da skal jeg gjerne stille opp for det. Northug satser knallhardt på Vasaloppet denne sesongen, og selv om Hjelmeset fort kan falle fra, vil han få viktige oppgaver under løpet. Ja, klart, hvis du skal ha en sånn rolle som skal hjelpe meg, så må du nok bære på litt væske og litt reservemat hvis man bommer på noen poster. Skistjernen vil få lite hjelp av privatlaget han skal gå for, men Hjelmeset i en spesialrolle kan dette bli bra. Å ha med seg en rutinert ringrev det rundt seg, det kan jo være mange fordeler. Han kan komme med tips underveis og kan se ting som jeg ikke ser. Vi får ta en time når vi først er sammen her nå i Vegas og diskutere litt hva han ønsker, og får jeg se mine tanker. Ja, det var kald beregning.